Og med det ønsker vi i Fix hjertelig velkommen til dette andre webinaret våren 2021. I dag det det vi kan kalle periodeplanlegging som på programmet. Og dette hører som tema sammen med andre webinarer vi har hatt tidligere. Vi kalte det planlegging for helhet og sammenheng, og dette var hele to webinarer vi hadde i Fix, og det var i august 2020. Og programmet, det det du, min kollega Bjørn Bolstad, som har satt sammen. Og det en rekke ulike folk som vi da skal høre fra. Og du skal få lov til å være den som presenterer. Da gir jeg ordet til deg. Tusen takk, Øystein. Og jeg vil også si velkommen til alle deltakerne. Vi har i dag, som vanlig, noen gjester fra praksisfeltet og forskere. Og dere skal få måte å møte alle sammen, eller se alle sammen i ruta først. Vi har blant annet to lærere, nemlig Benedikte Mogan Olsen og Siv Paus Brovold. Ja, så Benedikte og jeg, vi lektorer ved Frogn videregående skole i Drøbak. Tusen takk, og så har vi med en skoleleder fra ungdomstrinnet, Hans Marius Christensen. Ja, hei. Jeg heter Hans Marius Christensen, som Bjørn så korrekt sa, og jeg rektor på Ringstabekk skole i Bærum kommune. Hei. Og vi har også med oss en representant fra det som heter skoleeier, altså en kommune, Arne Bergan. Ja, hei, ja. Jeg kommer fra Asker kommune, så jeg skal dele litt erfaringer derfra i dag. Takk for det. Asker kommune har blitt en svær kommune, dette har slått seg sammen tre kommuner vest for Oslo. Og vi har også med en forsker, nemlig Eli Tronsmo. Hei alle sammen. Eli Tronsmo, jeg jobber både i Fix, og jeg også det som heter postdoktor ved Institutt for lærerutdanning og skoleforskning, hvor jeg forsker på vurdering av multimodale vurderingsformer, altså endrede vurderingspraksiser i norsk skole. Hyggelig å ha deg med oss, og Eli, du har jo ikke spesifikt studert eller forsket på tid og tidsbruk, men i studiet ditt og i doktoravhandlingen så har du berørt dette. Og jeg har lyst til å utfordre deg i starten av webinaret, før vi slipper til de praktiske fortellingene, hvordan dette arter seg i skoler. Kan du si noe om tid og tidsbruk og det vi nå skal henlede oppmerksomheten vår på de nærmeste tre kvarterene? Ja, altså måten vi tenker om tid, måten vi snakker om tid og måten tid organiseres på, det har stor betydning. Ikke bare i skolen, men i samfunnet, i livene våre generelt. Og tid, det ofte et usynlig bakteppe for alt vi gjør. Altså på den ene siden så det noe abstrakt, noe vi tar litt for gitt. Noe som strømmer av gårde litt utenfor vår kontroll. Vi kan kanskje si at det en slags kronologi hvor en uke følger en annen, hvor måned går, skoleår beveger seg i en retning, nemlig fremover. Og for elevenes del hvor en skoletime, en skoledag følger en annen, uten at vi stiller noen spørsmål til akkurat det. Men på den andre side så det jo få steder hvor tid så fremme i dagen eller fremtredende som nettopp i skolen. Så man kan kanskje si at skolen organisert rundt ulike manifestasjoner av tid gjennom timeplaner, ukeplaner, fagplaner, lekseplaner, årsplaner, møteplaner, ja, og så videre og så videre. Så mitt spørsmål hvordan snakker vi om tid i skolen, og hvordan tenker vi om tid? Og i den grad vi snakker om tid, så min erfaring i hvert fall at vi snakker ofte om det som et knapphetsgode. Vi snakker om tid som en ressurs, noe vi må slåss litt om, noe som det aldri nok av. Og det ikke så rart, for det handler også om skolens virksomhet og kjerneoppgaver. Men jeg har likevel lyst til å utfordre og reise et spørsmål om hvorvidt vi kan tenke litt annerledes om tiden, at det bare et knapphetsgode. Så derfor så har jeg blitt
bedt om å være med her i dag og ha litt høytenkning fra et forskerhjørne, og det skal jeg gjøre ved å vise til forskning som på ulike vis berører fenomenet tid i skolesammenheng. Og så tror jeg at noe av det vi kommer til å høre fra representantene fra praksisfeltet viser at det er mulig å tenke om å organisere tid på litt andre måter, i hvert fall enn det vi kjenner til som 45-minutters intervallene som bare avløser hverandre. Tusen takk. Takk for den innledningen, Eli, og vi skal begynne i praksis. Og vi skal begynne så nær elevene vi kan, nemlig med lærerne. Benedikt og Siv, dere jobber på Frogn videregående skole, og dere skal peke på noen forhold knyttet til dette med periodisering av tid, eller hvordan vi på en måte forholder oss til tiden, både innenfor enkeltfag, men også på tvers av fag. Så jeg gir ord og bilde til dere. Vær så god. Ja, så på Frogn videregående så har vi hatt i hvert fall tre ulike måter å periodisere på. Så jeg skal først snakke litt om periodisering av fag som kalles ploging, og så periodisering i fag som vi kaller fagdager, og så skal Benedikte snakke om periodisering på tvers av fag. Så i 2015 så åpnet UDIR for at skoler kunne periodisere i fag som har lokalt gitt eksamen i videregående opplæring, etter påtrykk fra skoler som ønsket å gjøre forsøk med periodisering. Og ordningen ble altså kalt ploging, og vi har gjort forsøk med denne ordningen på Frogn videregående. Det vi gjorde var at vi for eksempel ploget naturfag og matematikk på VG1 yrkesfag. Naturfag på yrkesfag har 2 uketimer, og matematikk har 3 uketimer på yrkesfag. Og løsningen ble da at jeg som lærer i både naturfag og matematikk hadde 5 timer i uken i naturfag med klassen fra skolestart og fram til 1. desember. Og vi hadde da ikke noe matematikkundervisning, men så bytta vi deretter over og hadde 5 uketimer med matematikk i resten av året fra 1. desember og ut skoleåret. Og så satte vi standpunktkarakter i naturfag i desember. Og det åpner igjen da for muligheten til å gjennomføre muntlig praktisk eksamen i desember. Jeg ser det som en fordel da, om en lærer har begge fagene for å sikre så jevn arbeidsbyrde gjennom året som mulig. Og en åpenbar fordel med ploging er jo at elevene får konsentrere seg om 1 fag om gangen i stedet for 2. Naturfag og matematikk er ofte fag som yrkesfagelevene synes er krevende, og elevene mine opplevde det her som positivt. Og jeg erfarte også at fokus og kontinuiteten i læringsarbeidet ble enklere, kanskje særlig i naturfag, der 2 uketimer lett kommer litt i bakgrunnen i forhold til yrkesfagenes svært mange uketimer. Og det opplevdes som enklere å variere undervisningen, og jeg følte for eksempel at jeg kunne sette i gang flere praktiske forsøk, fordi jeg hadde 5 timer i uken å spille på. Så skal jeg snakke litt om fagdager. Det er jo periodisering som innebærer å konsentrere undervisningen i 1 fag på 1 dag. Det finnes også diverse hybridløsninger, for eksempel at man sparer 1 uketime i 1 fag i uken, og så får en fagdag med 5 timer etter hverandre hver 5. uke. Dette gir økt fleksibilitet og mulighet til å gjennomføre ekskursjoner og besøk til eksterne arenaer, og til å gjennomføre lengre skriveøkter som trening på eksamenssituasjonen. Da Frogn videregående skole startet opp i 2006, så lå fagdagsordningen som et premiss på måten skolen skulle organiseres på. Denne måten å periodisere på, den stammet fra Stovner videregående, som i 2002 testet ut en ny form for organisering som ledde i en sånn skikkelig snuoperasjon de hadde der.
Fagdagene på Frogn er altså gjennomført for alle klasser på alle trinn, og det betyr at elevene for eksempel har alle 5 uketimer i biologi etter hverandre på samme dag hver uke. En klar intensjon har hele tiden vært økt tilpasset opplæring og bedre læringsresultater for elevene. Og vi har også brukt parallelllegging av undervisningen på trinn for å organisere lærerne i fagteam som da samarbeider om arbeidsmetoder og vurdering. Vi oppdaget en svakhet i det fraværsregelen ble innført. Da sykdom som medfører en dags fravær vil gi så mye som 5% fravær i ett og samme fag. Ja, da skal jeg si litt om utforskerklassen på Frogn videregående skole, som er et konsept vi kom opp med i forbindelse med innføring av de nye læreplanene i fagfornyelsen. Fordi en viktig del av fagfornyelsen er jo at vi skal jobbe mer tverrfaglig. Og vi satt da sammen i en fokusgruppe og tenkte på hvordan vi skulle gjøre det på en god måte. Fordi vi hadde noe erfaring med tverrfaglighet fra før i form av enkelte prosjekter som kom kanskje litt fardust på i løpet av året. Så vi tenkte at vi ville gjøre noe litt annerledes enn det, og ønsket å gjøre tverrfaglighet som en integrert del av planleggingen vår. Vi satt sammen da 4 lærere fra forskjellige fag. Jeg fra naturfag og geografi, en fra samfunnsfag, en fra engelsk og en med norsk fag. Og så på lærerplanene våre og fant ulike møtepunkter som kunne passe for tverrfaglig samarbeid. Det endte da opp med at vi falt ned på 6 forskjellige temaer, tverrfaglige temaer. Og vi planla da et helt skoleår basert på disse 6 temaene. Og det endte da opp med 6 perioder, der hver periode varer i 6 uker, og som da munner ut i et tverrfaglig prosjekt. Den første delen av perioden så jobber vi da med vanlig undervisning i de enkelte fagene, med relevante temaer frem mot et tverrfaglig prosjekt da i slutten av perioden. Og dette gjør vi da 6 ganger i løpet av året, som da på en måte vår måte å jobbe på. Her på figuren så ser dere da de 6 temaene vi endte opp med en litt morsom vri på formuleringen. Og fordelen med dette, synes vi, var at dette å jobbe jevnlig tverrfaglig åpner opp for en lettere måte å samarbeide med andre lærere på tvers av fag, i stedet for at man skal jobbe tverrfaglig en gang innimellom, så ble dette da en integrert del av hvordan vi jobber. Det ble også totalt færre vurderinger, fordi vi valgte å legge de fleste av vurderingene våre inn i disse prosjektene, og vurderer da elevene tverrfaglig, men samtidig i hvert enkelt fag. Så elevene får jo da totalt sett færre vurderinger. Men igjen, en ulempe med det kan også være at det kan være vanskeligere å sette den faglige karakteren, siden du må lete etter fagkompetansen i det enkelte faget. Tusen takk til Benedikte og Siv fra videregående skole så langt. Vi skal se om vi kommer tilbake til noen betraktninger og kommentarer, for en av de tingene jeg har utfordret våre gjester til i dag, det er jo selvfølgelig å si noe om en ting er hva de gjør, men også hvorfor de gjør dette, om de ser noen tegn til at de oppnår det de ønsker. Så vi skal se om vi kommer tilbake til dere senere. Vi skal bevege oss ned på ungdomstrinnet, men opp i styringshierarkiet. Vi skal altså snakke om en hel skole med en leder på en skole, nemlig rektor. Hans Marius, du leder en skole som i, jeg tror over 30 år, jeg har drevet med periodisering. Du kan kanskje si noe om hvordan dere gjør det. Vær så god. Ja. Sånn. Ringstabekk skole har, som Bjørn sier, vært organisert rundt perioder i veldig mange år. Lenger enn jeg kjenner til skolen, for å si det sånn. Og det vi gjør er at vi deler inn skoleåret i 6 perioder. Og de pilene som er nederst på skjermen her nå, de viser hvordan periodene har vært delt opp nå i inneværende skoleår. Cirka 6 uker i hver periode.
Og I hver av disse periodene så organiserte elevene I grupper på fire som skal samarbeide om det meste gjennom hele perioden. Og så har klassen et overordnet tverrfaglig tema som det knyttet noen styringsfag og noen støttefag til. Og et styringsfag det tar større plass og I større grad premissleverandør for retning og innhold I tema enn det støttefagene De praktiske estetiske fagene mat og helse, kunst, håndverk og musikk også periodisert, sånn at elevene til enhver tid har opplæring bare ett av disse fagene, minimum den ploginga som det ble fortalt om på Frang. Og dette gir bedre tid til å jobbe mer konsentrert også med de fagene, og så blir det lettere å få knyttet de inn I en tverrfaglig helhet på en meningsfull måte, når fagene får litt mer kjøtt på seg. Og så det sånn at lærerne våre de legger timeplanene sine selv hver eneste uke. Og dermed så det ikke bare de praktiske estetiske fagene som periodiseres. Alle fag kan I teorien periodiseres. Og det gjør de også ofte basert på hva som periodens tema og hvilke ønsker lærerne har til aktiviteter for perioden. En kort versjon av hvordan vi gjør det kan ligne litt på det utforskerklassen gjør. Men her noen eksempler på hvordan høstsemesteret vårt så ut. På 8. trinn eller 8A så ser vi at de hadde fokus på grunnleggende fagovergripende kompetanser egentlig hele semesteret, men hvor de startet med samarbeid I Kompani Ringstadvekk, som var en simulering basert på Kompani Lauritsen, hvor det var et rikt tilfang av oppgaver som skulle løses som lag. Deretter var det fokus på den vitenskapelige metoden under overskriften I Skjerriper. Før de fram mot jul jobbet med kildekritikk og kildebruk, og så på nyheter og fake news I Up to Date. Og I alle disse tre temaene så var det mange fag som fikk plass, fordi at de kompetansene man trente på var av en ganske overordnet art. I NIA så tilstrebde de I høst å holde en slags rød tråd gjennom hele semesteret. Hvor de I første periode hadde tittelen «Hvem jeg?», hvor de så litt på kropp og identitet og fysisk og psykisk helse, som gradvis gikk over til et prosjektarbeid hvor det var litt mer fokus på relasjoner til andre, kjærlighet og seksualitet og slikt, før man I den siste perioden «Hvem vi?» så mer på velferdsstaten og demokrati og hva som skjer når et samfunn ikke fungerer sånn som det skal. I 10A så hadde de på høstsemesteret først en storyline som de kalte Grønland 2020, der elevene flyttet inn I samme bygård som de på 8. trinn bodde I når de hadde en storyline om den industrielle revolusjonen. Men nå I 2020 så var fokuset på et flerkulturelt Norge. I prosjektet Why War så de nærmere på bakenforliggende årsaker til krig og konflikter, mens de I perioden før jul hadde fokus på forvaltning av naturressurser. Og hvorfor gjør vi da så dette med denne periodiseringen? Vi tenker at ved å periodisere skoleåret, så legger vi til rette for mer tverrfaglig læring for elevene, og mer tverrfaglig samarbeid for lærerne. Og vi mener bestemt at tverrfaglig arbeid stimulerer dybdelæring gjennom at et konsentrert fokus på et tema som blir behandlet fra forskjellige fags innfallsvinkler, I større grad bidrar til forståelse gjennom en synlig helhet og sammenheng. Dette konsentrerte fokuset gir også elevene tid til både å tilegne seg kunnskaper og ferdigheter, men også tid til å anvende de til å løse oppgaver I såkalte kjente og ukjente sammenhenger. Ved at vi tenker periodisering I alle fag på hele skolen, så fleksibel bruk av både rom og tid og lærerkrefter noe som lettere for oss å få til, fordi det en del av hverdagen vår, litt det samme som vi fortalte om på Frogn, at det blir en måte å jobbe på. Og så det fint å dele inn året I flere bolker, tenker jeg da. For mange så det godt å kunne avslutte nå, og også få en ny start flere ganger I løpet av et semester. Hvordan jobber vi når vi skal få dette her satt ut I livet? Lærerne planlegger grovskisser for de tverrfaglige temaene på planleggingsdagene på våren. Og da det de som skal I gang med 8. trinn, de får to dager I mai-juni, mens de andre får en dag. Der legges et viktig grunnlag. Og videre så planlegger de periodeplanene fortløpende I 10 minutters ukentlige møter. Og her legger de også tidsplaner fra uke til uke, som sagt, og basert på hvilke aktiviteter de ønsker å gjennomføre. Og både I planleggingsfasen
Og som en del av evalueringen av de tverrfaglige temaene, så deles disse temaene og hva de har gjort, eller skal gjøre, i skolens pedagogiske utvalg, PU, og på fellesmøtene våre. Og når det enkelte teamet planlegger et tverrfaglig læringsforløp, så starter de som regel på et overordnet nivå, med et overordnet tema eller noen overordnet kompetanser som de ønsker å trene. Og derfor så planlegger de seg nedover fra periodenivå til ukenivå og så videre til dag- og timenivå. De planlegger sammen hele teamet ganske, ned på et ganske så fagspesifikt nivå. Og de har et kollektivt ansvar for helheten, sånn at alle lærere veileder elevene om tilegnelse og anvendelse av kunnskaper og ferdigheter knyttet til andre fag enn bare sine egne. Selv om både lærere og elever er godt klare over hvilke lærere som er eksperten i de forskjellige fagene. Suksessfaktorer. For å lykkes med periodisering så trengs det fleksible ressurser. Det vil si at det må finnes en plan for fordeling av tid og rom som legger til rette for at fleksible lærere kan bruke hverandre som de ressursene de er, på et fleksibelt vis. Og da er det nyttig å være organisert i tverrfaglige team, sånn som vi er, der man har et felles oppdrag, som da er opplæring av en gitt gruppe med elever, men også at dette oppdraget faktisk er avgrenset til denne elevgruppa i så stor grad som mulig. Fordi jo flere trinn og klasser man deler en lærerressurs på, jo vanskeligere blir det å bruke denne læreren fleksibelt. Som nevnt noen ganger nå, så legger våre lærere timeplanene sine selv fra uke til uke, og det å ha autonome lærere som både tar stort ansvar og som selvfølgelig får stor tillit for å planlegge helhetene i alle ledd her, det er en viktig suksessfaktor. Også litt etter prinsippet om at jo færre kokker, dess mindre søl, så at ledelsen skal inn og legge timeplaner for lærerne, det er en forsinkende prosess i å få dette til å svinge best mulig, som vi ser det. Og planlegge tverrfaglige temaer og periodiserte planer, det tar tid, og derfor er det viktig at man får satt av den tiden og bruker fokusert tid på det hver uke. Og så er det nettopp dette jevnlige fokuset på periodisert planlegging, altså dette har blitt en del av hverdagen vår. Det er noe av det som gjør at vi får til dette her, og at det går ganske greit. For jeg tenker at når det å planlegge et tverrfaglig prosjekt, eller en tverrfaglig aktivitet av noe slag, blir en slags alternativ happening som man gjør en gang iblant, da vil det oppleves både ukjent og uttrykt og veldig arbeidskrevende hver eneste gang. Så det at vi gjør det jevnt og trutt, det tror jeg er en stor suksessfaktor. Og sånn er det vel gjerne med det meste her i livet, at øvelse gjør mester. Jeg ble bedt om å ta med noen utfordringer også, og aller først så har jeg lyst til å si at fraværet av suksessfaktorer er kanskje de største utfordringene. Altså hvis ikke du har romplaner og timeplaner og fordeling av lærerressurser som lar seg gjøre og flytte på, hvis det er såpass låst at det blir umulig å endre på det uten å snu opp ned på hele skolen, så blir det tungt å planlegge periodisert opplæring. Og hvis man ikke har lærere som ser verdien av periodisering, og som har vilje til å gjøre jobben og tar ansvar for å få det gjennomført, så blir det også tungt å få til dette her. Andre utfordringer som vi nok også kjenner på, er at det kan være dette med kampen om tid. Da. At alle lærere vil jo at sitt fag skal få mest mulig tid, er det ikke sånn? Og det er bra det. Men hvis vi bruker for mye tid på kampen om tida, så får vi for lite tid til å planlegge. Så derfor er det viktig å raskt komme til enighet om hvordan vi skal vektlegge fag. Og med en periode på 6 uker så blir det ofte til at det er flere ting som har deadline den siste uka. Og sånn kan det for så vidt også være i arbeidslivet at deadliner har en tendens til å hope seg opp. Men vi forsøker å være bevisste på at ikke det blir for mye, så vi knekker nakken på elevene våre. Videre så er det, som de også nevnte på Frogn, at en sånn konsentrert opplæring, det er sårbart for endringer og fravær. Nå er det sånn at ved å legge timeplanene selv, så klarer vi å planlegge oss rundt fridager og skidager og slike ting, så det ikke er en utfordring. Men elever som er borte noen dager eller en uke, kan fort miste mye når de er borte, så det er vi nødt til å ta hensyn til. Og sist men ikke minst så er denne planleggingen, den er tidkrevende, både når det gjelder innhold og logistikk. Innholdet tror jeg lærerne synes er kjempegøy å planlegge, mens logistikken er litt mer kjedelig. Men det henger sammen, og den tiden må man bare ta seg hvis man skal klare å komme i mål.
Så jeg, Bjørn har skrudd på kameraet sitt her. Det vel et tegn for at mine 8 minutter ute. Takk. Det helt riktig, Hans Marius. Vi skulle gjerne hørt mer fra, fra deg også. Det har kommet et helt konkret spørsmål som du kanskje kan svare på. Og det et spørsmål om på Ringstadvik skole har lærerne planleggingstid hver uke på 2,5 timer. Spørsmålet hvor mange timer har de avsatt til planleggingstid? Per uke. 4,5 timer. 2 timer og kvarter er et fellesmøte hvor hele skolen er sammen, og 2 timer og kvarter hvor de har teammøte hvor teamet er sammen. Og begge de arenaene viktige arenaer for å planlegge tverrfaglig aktivitet på skolen. Takk. Da fikk du også lagt inn et kommentar med dette med planleggingen både på mellom noen få lærere på teamnivå og på hele skolen. Tusen takk så langt. Jeg håper at vi får tid til å komme tilbake til deg. Jeg har notert meg noen spørsmål for min egen del også, men vi skal bevege oss fra en enkeltskole. Nå har vi hørt om praksis på 2 skoler. Vi skal bevege oss ut til en skoleeier, og overskriften på dette webinaret jo egentlig om periodeplanen den nye normalen i skolen. Og du, Arne Bergan, du vel den av oss som samlet her i dag som kan gi det sikreste svaret på det, for du jobber i en kommune med, jeg tror, 47 skoler. Og du kan si noe om hvor utbredt denne periodeplaneringen i Asker-skolene, og hva slags støtte dere fra skoleeier gir. Vær så god, Arne. Jo, takk. Jeg skal prøve å gi et bilde av det, for her det mange som i prosess og tester ut og utforsker nye måter å jobbe på, men også en del som har etablert praksis. Jeg ble jo veldig ivrig når jeg hørte fra Ringstadbekk og Frognvade, så jeg har jo mange års praksis selv på skoler med god systematikk på periodeplanlegging. Men nå skal jeg prøve å ha det fokuset fra skoleeier. Jeg heter Arne Bergan og jobber på Senter for innovasjon og læring i Asker kommune, som jobber da, der med en gjeng som jobber med skoleutvikling. Og bakgrunnen min nå da, det jo både at vi har jobbet ut en del ressurser, tips og råd som jeg skal dele med dere. Til en kommune da med over 40 skoler, så det viktig at man ikke låser skolene som skal utvikle seg her, men man kan skape en noe felles retning og noen felles punkter som man kan i hvert fall utforske, så det blir lettere å dele erfaringer. Så det viktig for meg da å si det da i den sammenhengen her, at vi legger til rette for både verktøy, planleggingsverktøy og måter å jobbe på med det, som skal bidra til den innføringen eller den starten på nye læreplan, det å utforske den på en god måte gjennom planlegging og praksis. Og det som du nevnte, Bjørn, det var jo hvor mange skoler det som driver med det her. Og jeg har ikke sånne konkrete tall, men det vi vet at det over 80% av skolene som sier man jobber med det her med periodeplaner og planleggingsverktøy det her skoleåret. Og det jo interessant, og vi har jo også anbefalt det som en måte å møte læreplanen på, selv om man ikke trenger nødvendigvis å innføre det i storskala på skolen, så har det vært veldig vanlig måte å møte det på. Vi ser at halvparten av skolene sier at de har lyst til å bli fulgt opp på akkurat det her neste år. Og da tenker jeg at det ganske mange skoler som allerede har en praksis rundt det. Og så er det også da en stor interesse for å få type bidrag og støtte og, som fra sentralt for å kunne være med og utvikle det på skolen. Det vanlige, nå har det jo ungdomsskolen og videregående vært inne, jeg tenkte etterpå å vise et kjapt eksempel fra barneskole, men det veldig mange barneskoler har utviklet en sånn periodetanke med noe som egentlig kan kalles temaplaner, men også som kobles til verdier og prinsipper i overordnet del. Og det ser vi at det har vært en veldig fin måte å belyse da, disse viktige områdene i overordnet del, når en skal sette seg sammen på en skole og planlegge en periode fremover. Mens ungdomsskoler litt mer kanskje likere det merket Hans Marius fortalte om fra Ringstadbekk, der kanskje trinnene eier det mer, kanskje har noen felles temaperioder for hele skolen, men at det trinn og at faget eier periodene, men man faktisk tenker periodevis. Så det er jo noe vi ser. Jeg nevnte ikke det, men jeg har jo vært ute eller hatt digitale samlinger med over 20 av disse skolene, så da har jeg fått litt mer innblikk i prosessen de er i. Da ser vi den lille forskjellen der på barneskole og ungdomsskole kanskje, spesielt.
men ulike varianter av det. Og så det ikke alle skoler som velger den typen organisering som det her, det må en også ta med I bildet. Jeg tenkte å svinge kjapt innom hvordan vi har møtt det her I Asker kommune med ressurser og tips og råd sentralt fra. Jeg hadde med meg en gjeng med lærere og skoleledere I fjor, og da samlet meg en del ressurser på en nettside. Og poenget var at kommunen skulle jobbe med læreplanforståelse gjennom kompetansepakkene til UDIR. Og det driver lederne på skolene. Det gjør de ennå, men det med å skulle ha, det var tips og råd, som litt fra gulvet da, rett og slett. Altså komme med en eksempelbase, komme med gode ressurser og en planleggingsverktøy som kunne bidra til en god innføring av ny læreplan. Så jeg skal ikke si for mye om det, annet enn at det vi endte på da, det var noen anbefalinger. Nå kjenner jeg jo litt igjen da, fra det som ble sagt blant annet på Ringstadbekk, med at vi anbefaler en periodeplanlegging med periode på cirka 6 uker. Vi anbefaler å ta for fag, men at man samarbeider på tvers. Og vi anbefaler å sette av tid til å evaluere og reflektere over perioden før man setter I gang. Og da vi tilbake på det her med tid, for her vil nok mange si at det det som stopper en. Samtidig så det veldig mange gode erfaringer knyttet til det her. Og så sier vi, bruk gjerne disse planleggingsverktøyene til å utforske ny læreplan. Og da har vi både vist hvordan det går an å bruke UDIR sitt, og vi har laget en variant som passer til vårt digitale økosystem, kanskje hakket bedre. Og vi utfordrer skoler som litt frem på nå, og prøver å lage nettsider hvor man presenterer perioder og planer for skolen. Og der vi I prosessen akkurat nå. Og da kan jo den kjapt vises her med plan som viser da ulike temaer, litt som Ringstadbekk viste, men som også har begynt å legge inn viktige områder fra overordnet del spesielt, og så kan man gå videre og se på periodene på trinn. Her det ulike varianter, men det perioder som på en måte kanskje fellesnevneren da, I det arbeidet her. Så skal jeg nevne en annen del som vi har brukt aktivt. Ja, det var bare en illustrasjon av det jeg viste nå, at man har liksom laget noen verktøy som skolene kan bruke fritt. Det jo lett å endre verktøyene, og du kan samle det på en nettsted, og det tanken først og fremst for sin egen nettsted ut I verden først og fremst, men for trinn og for skolen. Vi så det at modulene la opp til noen praktiske oppgaver, så den periodeplanen anbefalt med å prøve verktøyet her, bruke aktivt når disse kompetansepakkene hadde oppgaver hvor en skulle planlegge en periode. Så I modul 2, for de som kjenner til det, der det at du blir bedre kjent med læreplanen I fag, og der skal man aktivt planlegge en periode på 6 til 8 uker. Så om ikke en skulle innføre dette her, så skulle han I hvert fall bli oppfordret til å bruke et sånt verktøy som en inngangsport for å gjøre denne oppgaven her. Vi ser det samme nå I modul 3, dybdelæring, og der hadde Ringstadbekk noen sammenhenger mellom dybdelæring og perioder. Og det synes jeg var spennende å høre, for at vi ser noe av det samme I den prosessen vi nå, der vi får en god vektlegging av sammenheng, og kanskje spesielt det her med metodikken vi bruker. Og vi ser at det å tenke flere uker gir bedre muligheter til å tenke hvordan I litt sånn mer større ord, altså hvilken metodikk man bruker, sånn at det ikke blir gjøremål på gjøremål på gjøremål, men man får en annen vinkling. Jeg skal ikke gå så mye inn på det her nå, det kan en heller spørre litt om, men man har snakket litt om hva som viktig, under hvorfor, hva som viktig under hva, og her det spesielt sammenhenger I fag og dybdelæring og den biten, men det kjempegøy å snakke om den her metodikken som skal farve en periode. Og da ser vi at man kan diskutere dybdelæring versus overflatelæring, hvordan legger vi til rette for dybdelæring. Og så tok jeg meg en lille boksen med læremidler, for det jo en het potet med hvordan man bruker læremidlene og hva læremidlene legger opp til for tida.
Men det, så det å ta litt tid å diskutere, så det kan man jo ta med. Men konsekvenser da, hvis jeg skulle, jeg fikk litt utfordringer til å tenke på det også, så vil jeg si at det å utforske læreplan en veldig fin måte å bli kjent med konseptet periodeplan, og det bidrar til samarbeid og fellesskap på en skole. Og dermed bedre sammenheng. Og dybdelæring, som jeg nevnte, sentralt, og dermed kanskje spesielt det her med metodikk over tid, og de læringsaktivitetene man legger opp til. Vi drømmer og ønsker en utstrakt deling, om en utstrakt delingskultur i kommunen som har startet godt på, og at det skal bli mer stabiliserende, men at skolene tar dette til seg, bruker det selv, og så er det noen utfordringer. Pandemien har gitt oss en stor utfordring, men ser at læremidler og lærebøker gir oss litt utfordringer på dette, og særlig progresjon. Og vi litt redd for det her som var inne på i stad, testing mot slutten av perioder, og det at man bare sorterer og måler. Men alt i alt så synes jeg det har vært en spennende inngangsport til, til læreplanen. Så da, Bjørn, skal jeg avslutte skjermen. Tusen takk skal du ha, Arne. Men vi skal løfte blikket litt, tror jeg, Eli Trondsmo. Jeg tror vi skal hente inn deg, og så har vi fått nå en beskrivelse fra praksis, spesielt til dette med periodeplaner, men du innledde også med litt spørsmål. Så hvis du nå skal hjelpe oss opp i et litt sånn overordnet forskerblikk på dette med tid, hva kan vi si om dette? Vær så god. Tusen takk. Jeg vil tenke nå at mange av de som deltar på dette webinaret sitter kanskje med spørsmålet om periodeplanlegging har betydning for elevenes læring. Finns det noe forskning, og i så fall, hva sier den forskningen? Og jeg tenkte jeg skulle nærme meg akkurat det spørsmålet først, ved å vise til noen studier som har sett på sammenhengen mellom tid som brukt på undervisning av et gitt fenomen, og elevenes tilegnede ferdigheter i det som man ofte beskriver som å sette sammen kunnskap. Ofte kalt kunnskapsintegrasjon. Og det kunnskapsintegrasjon det refererer til de prosessene som er i spill når elever legger til, når de bearbeider, når de sorterer nye ideer og sammenhenger for å få en dypere forståelse av et fenomen. Det er altså en helt annen form for læring og kompetanse enn det å gulpe opp et riktig svar, som man for eksempel måler gjennom en sånn multiple choice test. Og to viktige bidragsytere innenfor den forskning, det en Berkeley-forsker som heter Marcia Lynn, og den annen heter Douglas Clark. Og de har gjort omfattende studier om, som involverer flere tusen elever. Og de studiene viser at det en tydelig sammenheng mellom den tiden, altså undervisningstiden, som brukes på et gitt fenomen, og elevers score på kunnskapsintegrasjon. Eller sagt på en litt annen måte, forskerne har sett at mer tid som brukt på noe gir større læringsgevinst enn å gjøre litt av mye. Så elever har med andre ord større læringsutbytte av å gå i dybden på færre temaer over tid enn at lærere dekker over mange ulike temaer i et veldig høyt tempo, selv om selvfølgelig andre faktorer enn tid også spiller inn her. Og det som dere vet, dette et av de viktige bakteppene for fagfornyelsen og for forskningen som lå til grunn for Ludvigsens utvalgets innstilling. Når det sagt, så tid jo ikke bare kvantitet eller mengde eller antall timer. Det også viktig at vi som skoler og som lærere fokuserer på erfart tid. Og vi kan jo alle kanskje relatere til den følelsen av å gå litt ut av tiden, hvor et eneste øyeblikk kan romme en hel liten evighet av opplevelse, erfaring. Og i beste fall så kan jo det være øyeblikk som elever opplever i skolen. Kanskje bittesmå øyeblikk av gjennombrudd, av dyp forståelse. Så derfor så tror jeg det veldig viktig at vi ikke bare tenker på tid som antall minutter og timer, men også som elevenes erfarte og opplevde tid. Så hvordan legger man da til rette for elevers ulike tidserfaringer? Jo,
Sånne tidserfaringer eller tilrettelegging for tidserfaringer, det kommer jo ofte til uttrykk gjennom måten tid er materialisert eller kommer til uttrykk i læringsomgivelser. Det kan være i rom, i bygninger. Så spørsmålet er jo da, finnes det rom hvor tiden elevene har kan opphøre litt? For eksempel et bibliotek, finnes det verksteder på skolen, finnes det rom som inviterer til faglig utforskning og bearbeiding, og som kanskje ofte da har en annen tidsrytme enn de 45-minutters intervallene som vi kjenner. Så derfor så er en liten utfordring at vi kanskje bør bli mer sensitive for også at skolefag og kan invitere til ulike måter å organisere tid og elevers tidserfaring på. Ikke bare når de da lærer om fagene, men måten de får være i fagene. Og jeg vil kanskje tenke at mange av de eksemplene som vi har fått i dag fra både lærere og fra Ringstadbekk, fra skoleeier, viser at det er mulig, og at her er det mye tenking og mye praksisendring på gang. Jeg har nå sagt bitte litt om klokketid og erfartid. Nå skal jeg si noen ord om tid som kultur. For det er en annen forskningsgren når vi nå belyser dette med tid og skole, som er opptatt av at tid ikke bare manifesterer seg som klokke eller som mekanisk tid, men også som kultur eller bestemte tidsregimer, som man av og til kaller det. Og vi kan tenke oss at enhver skole har en slags tidskultur. Og så finnes det mye forskning som er opptatt av at ulike tidsregimer har betydning for etablering av innenforskap og utenforskap. Og i skolesammenheng så betyr det at elever som ikke forstår eller ikke mestrer skolens eller en gitt kulturs tidsorganisering, på mange måter blir marginalisert. For elevenes del så vet jo vi at de som ikke rekker innleveringene, de som kommer for sent på skolen, de som kanskje ikke holder ut å sitte en hel skoletime stille, de som ikke dukker opp på prøven, de som ikke fullfører videregående, de som ikke klarer å være synkronisert med på en måte den rådende tidskulturen, de faller utenfor. Og i hvert fall så tenker vi om dem at de faller utenfor. Og dermed så blir også tid og tidsregimer en måte å kategorisere de som får til og de som ikke får til. De som er innenfor og de som er utenfor. Og vi kan jo også relatere det til egne erfaringer, at det å være i synk eller ha riktig timing med mennesker og med situasjoner som har betydning for oss, det gir en veldig sterk opplevelse av tilhørighet. Og i motsatt fall, det å ikke treffe i rett tid. Enten det gjelder en replikk, eller det gjelder å være til stede på hendelser i livet. Så andre ganger så kan det å ikke være i takt med et etablert tidsregime, det kan jo også være en måte å markere motstand. Ikke sant? Det er en protest i det å skulke. Det er en protest i å ikke legge seg når det er kveld. Og dette finnes det også en del forskning på i skolesammenheng, men også i samfunnsforskningen, hvor man har identifisert hvordan den dominerende vestlige måten å organisere tid med bestemte effektivitetsidealer, forventninger om forbruk og fremskritt, måter å organisere familieliv og arbeidsliv, at det kan være med på å skape utenforskap og innenforskap. Poenget mitt er i hvert fall at den type forskning også gjør oss oppmerksom på at tidsregimer ikke nødvendigvis er helt nøytrale eller helt objektive, men at de alltid er kulturelt forankret. Og hvis vi tar det tilbake til skolen, så betyr det at måten vi organiserer tid, måten vi tenker om tid, det har veldig stor betydning for elevenes ve og vel på flere nivåer. Jeg skal avslutte med å si noe veldig kort fra min egen forskning om det som jeg kaller for lærernes egen profesjonelle tid, som flere har vært inne på her i dag, nemlig den tiden man bruker for å planlegge samarbeidet. Jeg kaller det for backstage-tid.
Det er jo den viktige tiden hvor man planlegger og jobber med det som skjer i arbeidet med elevene. Det er jo selvfølgelig denne tiden for eksempel at lærere jobber med periodeplanlegging. Og vi vet at denne tiden ofte oppleves som et knapphetsgode og er et knapphetsgode. Det var jo sagt kampen om tiden her, som jeg også ser går igjen i chatten. Mange av dere kjenner kanskje en bok som er skrevet av Thomas Sølland Eriksen, som heter Øyeblikkets tyranni. Der bruker han begrepsparet rask og langsom tid. Og det er det mange andre forskere som har brukt også. Men han konkluderer her med at når rask og langsom tid møtes, så har rask tid en lei tendens til å vinne. Og i skolen så erfarer jo mange lærere at det er mye rask tid. Og det ligger jo i skolens natur. For lærere tar en hel haug med beslutninger hver eneste dag. Hver elev trenger ekstra oppfølging. Det er plutselig noen foreldre som banker på en dør. Det er små branner som skal slukkes. Og det er enormt mye undervisning som skal planlegges. Men faren er at man bare opererer i rask tid hele tiden. Og i egen forskning, hvor jeg har undersøkt hva som kjennetegner godt faglig profesjonelt samarbeid når det er på sitt beste, der fant jeg at de som evnet å veksle mellom rask og langsom tid, altså når lærerfellesskap klarte det, så hadde det avgjørende betydning for at de ble i stand til å jobbe systematisk med egen profesjonskunnskap. De var i stand til å stoppe opp, til å dvele, og ikke bare løpe til løsningen, men til også å holde igjen. Så det handlet mye om ikke å bare spørre hvordan man skal løse neste oppgave, men at man også iblant stoppet opp og utfordret hverandre og fant helt nye måter å kanskje organisere nettopp tid på. Og da har jeg beveget meg fra noen glimt fra forskning om elevenes læring i forbindelse med periodeplanlegging, om erfart tid og om skoletid som kultur, og bitte litt til slutt om tid og læreres profesjonelle fellesskap. Og det er mye mer å si om dette, men jeg stopper her. Takk. Tusen takk skal du ha, Eli. Vi har hørt 4 ulike innlegg. Jeg vil gjerne nå at alle dere som har gitt oss disse innleggene slår på kameraene deres, for vi har fått noen spørsmål fra de som hører på. Og det er Roshnik som har samlet opp disse, og som skal prøve å stille de ut til dere som har vært deltakere. Vær så god, Roshnik. Takk, Bjørn. Vi fikk et lite spørsmål ganske tidlig inn, og da er det en som stiller det egentlig ganske spesifikt til Ringstabekk og Frogn, altså lærerne som er med i dag. Og spørsmålet er da, Ringstabekk skole trekker frem kampen om tid som en utfordring, og spørsmålet blir da, hvordan sørger skolene for at alle fag får oppfylt timetallet sitt? Og hvordan sørger skolene for at en får dekket hele læreplanen? Så da får egentlig enten Frogn eller Ringstabekk bare kaste seg på. Jeg kan begynne med tid. Vi fører regnskap, og basert på de timeplanene vi legger, så vi fortløpende ser hvor mye tid det enkelte faget har fått, og om vi da ligger over eller under. Og det er selvfølgelig et kjempeargument når man kommer mot slutten av året. Hvis man har hatt lite tid i sitt tid, da får man stor plass i faget, eller i tverrfagligheten. Og når det gjelder å sikre at man treffer, eller hva du sa, fyller hele læreplanen, så er det på en måte en av de viktigste oppgavene lærere gjør, tenker jeg, å planlegge året og det treårige løpet for oss i ungdomsskolen, da, sånn at man på en måte kommer i havn der hvor tiendetrinns kompetansemålene står, når man ender opp der. Og vi har vel ikke akkurat noen sånne der avsjekkingsbokser hvor vi sjekker om hva som er dekka, men vi har ganske høy grad av tillit til at lærerne våre leser læreplanen nøye og samvittighetsfullt oppfyller de etter beste evne. Si litt om hvordan vi gjør dette på Frogn også. Timeplanen hos oss er ikke forskjellig fra uke til uke. Vi har den samme timeplanen hver uke med så mange timer i hvert fag og så videre. Men de ukene hvor vi har prosjekt, så bruker vi da alle timene fra naturfag, samfunnsfag, geografi, engelsk og norsk, som er med i prosjektene, til prosjekttid. Da. Så sånn sett så
har vi jo lik timeplan som vi har hatt tidligere, bare at vi bruker en del av timene til å jobbe tverrfaglig. Og når det gjelder å sikre at elevene får lært det de skal i læreplanen, så har vi jo brukt læreplanen som utgangspunkt til å danne temaene for prosjektene. Så i ukene som leder frem til prosjektet, så lærer vi dem de kunnskapene de trenger inn i et tverrfaglig tema, hvor læreplanmålene passer inn, og så leter vi etter de kunnskapene i de ulike produktene de da kommer frem til i prosjektet, som kan være alt fra en video de lager til et skuespill til en artikkel og så videre. Vi har også fått et lite spørsmål egentlig til alle, tenker jeg. Og det er en som spør, hva med underveisvurdering i perioden? Hvordan gjør man det? Kan du si litt først da, for det er noe vi har diskutert mye i Asker i det siste. Og jeg nevnte den boksen med hvordan og metodikken, og det å snakke om underveisvurdering tidlig i fasen og planlegge litt hvordan en skal kunne gi tilbakemeldinger underveis, det er på en måte den, det jeg med, sier at det er viktig å gjøre i den planleggingsfasen da. Så en har en plan for det. Det er litt den baklengse planleggingen som mange har hørt om, men det å ha en god idé for arenaen for tilbakemeldinger og egen vurdering og så videre. Takk. Takk for svar. Jeg lyst til å også, egentlig, det var et sånn gøy spørsmål, for det er en tidligere Ringstad-Bekk-elev som spør, hvordan opplever lærerne arbeidsbyrden med denne arbeidsmåten? Det er interessant at en tidligere elev spør om det. Jo, altså jeg tror lærerne synes det er først og fremst er givende og spennende. Det er noe med at lærerne våre jobber i veldig tøyte team og gjør hverandre gode. Og jeg tror de opplever at det å på en måte klekke ut og gjennomføre et nytt tverrfaglig prosjekt er en seier hver gang. Det er ikke sånn at de finner opp kruttet hver eneste gang. Det er mange temaer som er gjengangere på huset her, men de fleste lærerne her er veldig, veldig opptatt av å bruke tid på å gjøre det til sitt eget, sånn at det er sjeldent en helt sånn ren blåkopi av ting som har blitt gjort fra før. Men så, i denne fleksibiliteten så ligger det også at man har muligheten til å legge inn et hvileskjær i ny og ned, hvis man skulle ønske det. Og det tror jeg også lærerne våre er flinke til å gjøre, fordele byrden sånn at det går litt på rundgang med en som kan på en måte ta det litt roligere en stund, når det har stått på som verste i en periode. Sånn at jeg tror nok at lærerne i sum er glad for at den arbeidsmåten vi har gir de en litt sånn opp og ned arbeidsmengde. Det er litt levende arbeidsmengde. Det er ikke en sånn veldig flat arbeidsbør, altså det har de ikke. Det går litt i rykk og napp hvor mye de har. Men jeg tror de fleste synes at det er gøy. Og at det, når det svinger, så kjenner man ikke at man er sliten. Da er det bare gøy å være med på moro, og så får man heller slappe av litt etterpå. Tusen takk. Nå har jeg et spørsmål som jeg tenker kanskje Siv eller Benedikte kan svare på. Hvor delaktige er elevene i planleggingen? Tar tematikker utgangspunkt i hva som rører seg i og blant elever? Det er jo, det hadde jo vært veldig ønskelig. Vi er jo helt i startfasen med å teste ut denne utforskerklassen. Sånn som Benedikte fortalte i stad, så har jo disse temaene, de har ligget klar fra lærerne, da det er lærerne som har planlagt ut det. Men så liksom innenfor der da, vi prøver å gjøre det åpent, sånn at det skal være noe valgfrihet innenfor de ulike temaene da. Og da er jo elevene med og får, ja, kan styre det i en retning som de er interessert i da. Og det ser vi, det skjer når vi har hatt klimadebatt for eksempel, at de snakker da, noen er veldig samfunns- og politisk rettet, mens andre går mer inn i selve problematikken i naturfaget for eksempel da. Og da blir jo en viktig tilbakemelding for oss å si at ok, nå har du vist veldig god kompetanse på samfunnskunnskap
biten, sånn at neste prosjekt kanskje du tenker å ivareta naturfaget, for eksempel. Mm. Ja, tusen takk. Det et lite spørsmål. Jeg tenker at Eli må få et lite spørsmål, for jeg synes det veldig spennende i hvert fall. En som spør, du sier det sammenheng mellom tid og læringsutbytte. Sier forskning noe om hvor vippepunktet ligger, for eksempel i lengden på undervisningsøkten? 90 minutter, 120 minutter, mer? Mm. Altså den forskningen som jeg refererte til her, det både en empirisk studie, det har jeg ikke gått inn og sett på om de sier noe om antall minutter. Det kan være at de gjør det, men jeg har ikke det present her. Men det kan jeg eventuelt finne. Men det de også gjør er at de samler veldig mye internasjonal forskning hvor dette belyses. Og det vil si at de har gjort sammenligninger mellom ulike land og sett på hvordan de, i hvilken grad de har organisert skoledagene som mer periodisert og mer, altså om det er læreplaner hvor det er at man går grundig til verks over noe, eller om det er mye litt av alt. Og så har man sett, så jeg kan ikke svare helt konkret på sånn antall minutter nivå, men det går det kanskje an å finne. Mm. Jo, tusen takk, Eli. Tusen takk for det, Røsnek. Takk til Bjørn, og ikke minst tusen takk til alle dere som har bidratt med innsikt fra hverdagen deres. Vi har altså lært oss at dette med 6 uker, det er noe som passer ganske bra på skoleåret, og de som da regner skoleåret, de skjønner jo også da at det er en par uker som ikke nødvendigvis er med på akkurat de tingene. Hvis du har lyst til å holde deg oppdatert, så følger du selvfølgelig Fiks på Instagram, Facebook eller på YouTube eller Twitter. Og så er det altså mulighet allerede nå å melde seg på neste webinar. Det heter Utforskende undervisning. Det finner sted 15. mars, og da har vi også, som vanlig, mange gode gjester.